I denne filmen skal vi se på hvordan vi kan plassere formlene i dokumentet, enten vi skal lage et oppgavesett eller vi skal kombinere tekst og formel. Det er prinsipielt tre måter å gjøre det på. Den første finner jeg ved å klikke på formelen, sånn at jeg aktiverer den, og klikke på den lille pilen hvor jeg får tilgang til menyen knyttet til den enkelte formel. Under justering her så ser du at du kan venstrejustere, høyrejustere eller midtstille formelen. Og i utgangspunktet så er formelen automatisk midtstilt. Bak den samme menyen så ser vi at vi kan velge profesjonell og lineær. Og det handler om måten formelen vises. Profesjonell, det er sånn vi har satt den opp som en stablet brøk. Hvis jeg velger lineær, så blir den satt opp sånn som dette. Men det er profesjonell vi skal bruke i de innleveringer vi har her på høyskolen. I samme menyen så står det også endre til innebygd. Og den bruker vi hvis vi skal kombinere formelen med løpende tekst. Hvis jeg velger endre til innebygd, så ser du at formelen, størrelsen på formelen endrer seg. Og tilpasser seg den teksten som jeg skriver i tilknytning til formelen. Alternativ nummer to er å bruke en tekstboks for så å fritt kunne flytte formelen rundt om i dokumentet. Tekstboks finner jeg under Sett inn-menyen, under Figurer, og så velger jeg Tekstboks. Da får jeg markøren min som et stort plusstegn, og så trekker jeg ut størrelsen på tekstboksen. Så tar jeg tak i den formelen jeg vil ha inn i tekstboksen, og trekker inn i tekstboksen. Da kan jeg etterpå ta tak i tekstboksen, flytte den rundt og plassere den akkurat der jeg vil på skjermen. Men som du ser, hvis jeg plasserer den over teksten, så dekker den en del av teksten. Dette er fordi tekstboksen har egenskaper som fyll og strek, som er kantlinjen rundt tekstboksen. Hvis jeg går på tegneverktøyet her oppe, så kan jeg slette det. Jeg kan velge figurfyll, at det er uten fyll på tekstboksen. Jeg kan også velge at figuromrisset er uten omriss. Da ligger formelen fremdeles inne i tekstboksen, men jeg kan flytte den helt fritt rundt, og den vil ikke dekke teksten hvis jeg flytter formelen helt inn til teksten, sånn som dette. Et alternativ til å ta bort figurfyll og figuromriss på tekstboksen, er å bruke alternativet tekstbrytning. Og her ser dere det er flere alternativ til hvordan man kan bestemme at teksten skal bryte rundt tekstboksen. En tredje måte å kontrollere hvordan formelen er plassert i dokumentet, er den som er brukt øverst her, hvor jeg har plassert to formler ved siden av hverandre. Det jeg startet med da var å sette inn en tabell, og nå setter jeg inn en tabell med fire celler. I den første cellen så skriver jeg oppgave 1, og i den tredje cellen så skriver jeg oppgave 2. Og så tar jeg tak i formlene og trekker de inn i de cellene jeg vil ha de i. Det neste jeg gjør da er å markere tabellen. Og så velger jeg at tabellen ikke skal ha kantlinjer. Så jeg skjuler kantlinjene, men både teksten og formlene ligger nå i sine respektive celler, og da blir oppgavesettet senere sånn. Legg merke til at så snart jeg aktiverer tabellen, får jeg opp tabellverktøyet her, og det er altså her under utforming at jeg fant muligheten til å ta bort kantlinjer på tabellen.